Når du vil ha en flott, skarp kant, i dette tilfellet hvit, det enkelt og lett å beskjære med teip. Begynn med å male veggen i den grunnfargen den skal ha. Her brukes en hvit grunnfarge. Mal deretter over teipkanten, lett og fint med grunnfargen. La malingen tørke, og mal deretter veggen en gang med farge 2, i dette tilfellet den mørke fargen. La malingen tørke igjen. Mal til slutt veggen annen gang med farge 2, og fjern teipen mens malingen fremdeles våt og fuktig. Når du maler vått i vått, sikrer du et jevnt resultat. Rullespor og penselstrøk løper penere sammen, og du unngår skjemmende striper og skygger. Skal du male en vanlig vegg av mindre størrelse, start